God morgen. Klokka er 6:30. Jeg skal snart kjøre til jobb. Jeg skal bare spise litt. Vil du bare si hei? Jeg må være stille forbi og sove. Men god morgen, og la oss starte dagen. Da er det tid for jobb igjen. Klokka er 7, og jeg sier god morgen nå, for jeg vet ikke om det kommer til å høres på det klippet jeg filmet hjemme, fordi at jeg måtte være så stille. Men jeg håper dere får en fin dag, og så får vi sette i gang og jobbe litt. Da holder jeg på å gjøre meg klar. Jeg er nå ferdig sminka og har tatt håret mitt. Nå skal jeg bare kle på meg og pakke. Og så skal jeg av gårde og ut og spise sammen med det. Derfor så sier jeg natta og ha det bra nå. For dere kommer ikke til å se meg noe mer i vloggen i dag. Håper dere har en kjempefin lørdagskveld, og så ser dere helt sikkert Pia noe mer. Og så ses vi i morgen. Lang arbeidsdag er over, og jeg sitter bare og venter på at Robin skal komme. For jeg skal få lov til å sitte på med han hjemme i dag. Noe som er veldig greit. Jeg har fått gave av sjefen min i dag, som jeg viser frem når jeg kommer hjem. Her er gaven jeg fikk av sjefen min. For det første, posen er bare helt vakker. Og så... Det her er vanskelig å gjøre med en hånd. Så var det her oppi. Og så, hvis du da tar av lokket som igjen er umulig å få til med en hånd. Sånn! Og så er det da et lys oppi. Og selv om det her er vaniljelukt, så lukter det faktisk utrolig godt. Lukta heter Jasmine Vanilla, og er fra Maison, som jeg tror er hjem eller hus på fransk. Men det sies jo ikke sånn som jeg sa det da, selvfølgelig. Men det lukter så godt. Åh. Så det her skal jeg ha på rommet mitt. Det skal jeg ikke dele med noen. Så det skal jeg ha på rommet mitt når jeg har fått gjort om der. Når Guro ikke er hjemme, så juksa jeg litt til middagen. Og tok det veldig lettvint. Så jeg tok en sånn Toro ny og bedre spaghetti carbonara. Det her er den der som plystrer når den er ferdig i mikroen. Og jeg synes faktisk den er utrolig god. Så... Jeg tok også bare tok en sånn spansken, som mamma ville sagt, og så lagde jeg meg det til middag i dag. Det gjør jo ikke noe det. Gjør du det? Jeg har nettopp filmet favorittvideoen min. Jeg har jo funnet ut at hvis når vi har krakken, eller den pufftingen her, så får vi faktisk en ganske grei bakgrunn med de lysa og sånn der. Så vi har filmet noen videoer her i det siste. Jeg begynner å bli ganske trøtt, så jeg tror jeg må redigere vloggen sånn at jeg kan gå og legge meg. Vloggen i dag ble litt kort, men når man har vært på jobb så å si hele dagen, så blir det ikke så mye mer man får gjort. Men vi ses i morgen, og så blir det en ny vlogg. Da.